Så før videoen starter så vil jeg minke på at det blir et kjempestort meetup i samarbeid sammen med Elkjøp. Først på Elkjøp Alna og så rett over på Elkjøp Ullevål. Jeg har plukket en vinner som skal være med og være på en måte mitt sidekick i denne gaming-turneringen som kommer til å skje inne i butikken. Så det blir kjempeartig, så kos deg med videoen. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt land. Mitt navn er Fredrik Ellen Norveien, og jeg håper du har en fantastisk fin dag. Fortnite har kommet ut med en ny oppdatering som heter da Shooting Test. Som rett og slett en oppdatering hvor våpen blir litt mer nøyaktig. Det skal ikke gå an at du skyter kjempelangt med en pistol lenger. Det er veldig mange våpen som blir bedre, og det er veldig mange våpen som har blitt dårligere, og skaden har blitt bedre og dårligere, og så videre og så videre. Jeg er bare kjempespent på å teste ut den her. En ting som jeg savner med Fortnite er at nøyaktigheten, i alle fall når du er til invasjon, og du har koster deg plante høve på den, og skyte og bombe. Ingenting er mer irriterende enn det, så derfor er jeg superspent på å teste ut den oppdateringen her i dag. Ok, så da er jeg in-game, og jeg har tatt på at jeg vil ikke ha noen lagkamerater i den squad-game-moden her. Så jeg tar og kjører på med en eneste gang til skiftesjef, det er den beste. Og når jeg sier beste, så mener jeg den beste plassen i Fortnite. Personlig, jeg synes jeg elsker skiftesjef, det liksom er den fantastiske plassen og den mest fenomenale plassen som jeg digger å dra til. Så skal vi se her nå, nå har vi to andre folk her. Vi har sikkert et team kjempegås på samme plass som meg, og det kjente vi kjempeartig. Jeg elsker utfordringen, fy flaten, jeg bare kjenner det. Det er liksom adrenalinet bare pumper inn med en eneste gang i kroppen, og det her kjente bli så artig. Det her kjente bli så mojo. Ekstra mye, altså. Herlig, allerede en shotgun. Det er kjempebra, for da vet jeg i alle fall det. Der, skal vi se her nå. Skulle gjerne en hagle i stedet for denne tactical shotgun her nå. Jeg må seriøst begynne å lete etter folkene, jo. Nei, det er dårlig business, altså. Det er dårlig førsteinntrykk, altså. Hvis du skal være samme game-on, kompis, så må du vise deg selv, altså. Her. Der må du vise deg selv. Der, skar og shotgun. Nydelig. Har vi en shotgun til? Det har vi. Double pump. Double pump. Double pump. Oi, ok, du plasserer traps, du kompis, du plasserer traps. Men da må jeg være litt ekstra obs for å se hvor jeg går hen. Skal vi se, her har han vært den, her har han vært. Det er greit, jeg må ta den der. Der vet du, der så han. Nydelig, ene ut, hvor andre? Så bare kom igjen, kompis, kom igjen nå. Der har vi en. Der ja, og begge er ut, nydelig. For en herlig start, hæ? For en super morsom start. Jeg digger det. Jeg elsker det. Fyre til og med en minigang nå. De har sikkert luta messebatten av plassen, som er kjempebra. Til og med ikke brukt opp her skjoldet sitt heller. Så vi ser at jeg kan få det. Enkelt og greit. Og har de noe bedre her da? De har en granatlunsj, da. Ja. Altså, jeg klager ikke. For å si det sånn. Ikke i det hele tatt, og han skal bedre spawnpoint, kan du få oss. Her ser dere, folkens, her ser dere, her har vi et levende bevis på at skiftesjeft er seriøst en fantastisk plass til å dra i Fortnite. Så vi er faktisk innenfor også, og zonen er veldig langt ned. Det som jeg gruer meg til er allerede nå, egentlig når jeg skal møte på liksom de her store teamsa. For en ting som jeg ser når liksom de proffene spiller, ikke sant? Når de proffene spiller på Twitch, når de spiller liksom... eller på Twitch Highlights, som skjer på YouTube og sånn der, så spiller jeg med for helt syke games. Men en ting som jeg merker, det er jo at de fleste er jo så forferdelig dårlig. Altså, de går jo bare seil gjennom matchen. Altså, de spiller jo selvfølgelig jævlig bra, det gjør de. Men de møter ikke de stereotypiske tryhards, liksom. For eksempel, hvis jeg, Elias, Lloyd, har liksom vært et lag, så har ikke de klart liksom, da har de kommet til å slete skikkelig, altså, med å klare å få ut oss tre. Så absolutt. Men det ting jeg gjør, jeg beveger meg videre. Der så jeg for en person, kanskje et lag. Det er bra for å være kjempeartig. Det som jeg digger med her, egentlig bare få dem ut. For å si det sånn her, det som jeg synes er artig, det som liksom gjør meg bedre spiller i Fortnite. Og det som er det artigste jeg vet om, er egentlig bare å ta ut masse lag. Det digger jeg. Skal vi se her nå, nå skal jeg prøve til shooting-greier nå, vet du. Accuraten, accuracyen. Skal vi se her nå, nå bare kom ut, kompis, kom ut nå. Bam, bam. Åh, 70. Åh, 70. Der, ja. Det var to skudder her. De er bomma på dritmange. To skudd var nok. Skal vi se nå, det er noen som bygger seg. Bare bang. Rett i høvet. Det var en enkel og grei finish. Men herregud, kom igjen da. Hvor er laget ditt, kompis? Hvor var laget ditt? Se her, ja. Her er det bygget masse, og her er det veldig mange som har døvet. Nå skal vi se om vi får med på.
Ah, det er rett borte her nå. Det er rett borte her. Det er sånn å bli så bra. Jeg er så gira. Jeg er så forferdelig gira på det her nå. Der har vi ham. Der har vi i hvert fall igjen. Nei, to skudd rett over. Oi, et skudd der også. Bugebam, er du seriøst, eller? Er du seriøst, kompis? Ah, deilig! Det er det der jeg snakker om, Det er så morsomt. Driter her da. Rolig, gobbis. Nå må vi roe den her. Nydelig. Og fikk ut den nå. Ok, herlig. Nå er det et spekter her med vei mellom. Fy flate. Oi. Det er artig, ass. Det der er så morsomt. Steik, ass. Skal vi se litt av denne... Litt av denne skjold kunne vært veldig greit. Det er godt med sånn her, ass. Det der er så morsomt. Jeg elsker sånne kamper som det der. Det er liksom artig med Fortnite, vet du. Ok, så det er 21 stykker igjen. Det er noen teams. Der er noe blått i alle fall. Kanskje det er litt mer skjold. Det vil jeg gjerne ha. Det sier jeg ikke nei takk til. Skal vi se. Her var det noen som ikke har tatt opp medkit og bugbam og forferdelige sømmaskinen. Men vi er i alle fall innenfor. Det begynner å bli en veldig liten sirkel. Som du ser at det kommer en god del folk bort dit nå. Og jeg gleder meg nå for herdelig, når det vederstikker litt til at det kommer folk, altså. Vi har også en cozy campfire som vi skal ta og bruke. Skal vi se nå, vi tar bare og bygger oss litt opp hit, sånn. Nå ser vi bare sånn her, sånn at ingen andre kommer opp, litt sant. Hvis det er folk som kommer i en eller annen person. Og der har vi den der, oi! Nei, nå får du gi deg. Nå ble jeg sandwich. Jeg ble sandwich. Han kommer mot meg, vet du. To stykker, det er flere som kommer mot meg. Ok. Ett opp igjen! Godt skudd, ass! Fy flate, for et bra skudd, kompis. Ett opp igjen! Herregud! Det der hadde jeg ikke trodd. Skal vi se? Der, vet du. Ærlig. Liv da, kompis. Det er morsomt at jeg ikke drept med rocketen her. Det er seriøst helt utrolig, ass. Jeg er snarere på å dø på han der, ass. Det er jeg. Det er alt for dårlig å spille av meg. Men det er artig. Det er morsomt. Vi er tilbake. Back on track, i alle fall. Dere forstår nå, i alle fall, hvorfor jeg synes at det er morsomt å spille alene når det kommer til squads. For det er det der. Det er akkurat det der. Skal jeg forstå, jeg vet jo selvfølgelig at jeg kommer til å stå borti der. Der hvor airdroppen kom. Men vi er innenfor. Jeg egentlig skulle ikke si kose meg her. Jeg liker litt annet å ha high grounden, liker å ha den høyeste plassen, for da skjer jeg mest egentlig, da skjer jeg på hvordan første spillene er. Men de er borte her også, men zonen er liksom inn her mot Fatal Fields. Og da er liksom, hva skal jeg gjøre? Hva skal man gjøre? Hæ? Varte av han da? Der varte av, ja. Hvorfor gjemte han der, kompis? Hæ? Hvorfor gjemte du deg der? Det er ikke morsomt, hæ? Det er ikke artig at du gjemmer deg der, vet du. Oi, flere folk. Flere folk. Hva var det der for, liksom? Nei, kom igjen da. Det blir en backfire i denne også.
Det er for mange, det er for mange, det er for mange. Det er for mange. Det er for mange, de har også raketter. Åh! Hør de meg? Herregud, 13 opp igjen, nesten 18 opp igjen. Åh, det er morsomt, det er morsomt, herregud! Jeg er så dårlig, altså, jeg er så dårlig. Det er forferdelig hvor dårlig jeg er. Men herregud, hvor morsomt det her er. Hvor utrolig morsomt det her er. Men en ting som jeg er absolutt alt for dårlig på, og det er rett og slett å tenke litt mer strategisk, og tenke litt mer logisk enn det. For jeg vet at jeg er veldig dårlig på de her nærfightene, og når det kommer to stykker til at de bygger seg mot meg, så skulle jeg heller ha backa litt denne mer ut egentlig enn det jeg gjorde. Fordi at jeg prøvde å gå mot dem, men det endte jo på at jeg er på bare kødda rundt. Jeg prøvde liksom å lage en bra struktur, liksom en fin måte på å komme opp. Så har Rocket Launcheren skjøttet på dem, hoppet i hvert fall ned, tatt ut en eller to med shotgun. Da var det liksom planen min var, men jeg blir så nervøs. Det er liksom, nervene tar meg. Når det liksom er en mot to, jeg vet at de her er ganske decent. De er helt greie egentlig, de her var jo ganske... Ok, de var de beste spillene jeg møtte, liksom. Men det er to stykker som er ganske... De er ganske greie. Og da blir det to ganske gode spillere, da. Det blir vanskelig på en måte å ta dem ut når de er så gode sammen, på en måte. For hvis du har to stykker som er ganske gode, og det liksom, de blir sammen, så... veldig sterk etterpå, i hvert fall. Men i alle fall, du får ta og legge en stor tommel opp. Du får gjerne ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Du får ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før av. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.